Det du må gjøre, det at du må finne ut hva det skal bli, så blir du det. Så du står opp i morgen, og så tenker du at, ja, nei, jeg vet ikke helt hva du har lyst til å bli, da. Men hvis du vil bli som Bill Gates eller Lance Armstrong, så bare står du opp i morgen, og så tenker du at, det skal jeg bli. I dag skal jeg bli det. Kanskje jeg kan ta på en jakke eller noe? Har du lyst til å være kunst- og håndverker på barneskolen resten av livet? Si du ikke tjener penger på kunst på 3 år, da dropper du det, og så begynner du med noe nytt. Du må ha pensjon og sånne ting. Hva gjør du, Finn, da? Ja, heller, da. Jeg har brukt et år av livet mitt på det her. Det er dumt. Kan jeg spørre deg om noe? 16 centimeter.